Hei, jeg heter Jan Erik og er historielærer. Nå skal vi se på konge- og kirkemakten i norsk middelalder, og spesielt da høymiddelalderen. Vi skal berøre temaer som allianser og konflikt, borgerkrigene og storhetstiden. Kompetansemålet som vi jobber med nå er vurdere endringer i fordeling og legitimering av makt fra middelalderen til og med tidlig ny tid. Og vi skal se på religionenes betydning for samfunns- og maktforhold fra middelalderen og til og med vår tid, og vurdere dens rolle i menneskers selvoppfatning og syn på andre. Nå skal vi se på forholdet mellom kongemakten og kirkemakten. Og hovedoverskriften her er allianse og konflikt. Etter hvert som kristendommen ble etablert i Norge, så fikk både kongen og kirken makt over folket i Norge. Men det var også kimen til konflikt. Hvem skulle ha makten, æren og skatteinntektene? Og etter hvert så blir det en konflikt mellom kirken og kongen. Men dette her er liksom går litt utover for så vidt Norge, for det handler om en større, kan si, konflikt i Europa. Er det kongen eller er det kirken som er da den øverste makten i samfunnet? På den ene side, altså kongen er kirkens overhode, og i allianse med kristendommen og kirken så er det da han også Guds utsendte på jorda. Så religionen på en måte forankrer kongemakta, og den, at den skal bli sterk og kan si legitim. Så kan man si at i allianse med kongemakta så sikrer jo kongens, nei, kirken seg kan si oppslutning, fordi at kongemakta på en måte bestemmer mer eller mindre at folket skal slutte opp om kristendommen da. Og de fikk jo også på en måte donasjoner, inntekter og også innflytelse. Så man snakker om at det er en, det vi kaller en gjensidig avhengighet, altså kongemakten og kirken. Men utover på 1100-tallet så kommer det en, kan si, en konflikt, og det i europeisk sammenheng så kaller vi det investiturstriden. Og det kommer opp, kan si, som en bevegelse fra Cluny, et sted, et kloster i Frankrike. De ønsker i større grad at kirken skal være uavhengig, og på en måte ikke avhengig eller underlagt kongemakt eller keisermakt. Og denne investiturstriden er da på en måte en konflikt mellom den tysk-romerske keiseren og paven om ulike forhold og hvem som på en måte skal ha makten da. Og det satte standarden for konflikten i Europa. Det er på en måte illustrert gjennom disse to statsmaktene, altså kirkemakten og som da på en måte er den geistlige, og kongemakten som er den verdslige makten. I Norge så kommer disse, kan si, utfordringene og problemene etter at erkebispesetet ble etablert i Nidaros i 1152-53. Og det er på sett og vis erkebiskopen pavens representant i Norge. Og med det så krever man, eller kirken krever da på en måte utvidet makt på bekostning av kongen. Og de ønsker at bøndene og det norske folk skal betale tiende, altså en tidel skatt til kirken, sånn at de kan utvikle seg. Og på den måten så blir kirken mer uavhengig av kongemakten, er på en måte ikke avhengig og prisgitt kongemakten. Og selve kirken hadde jo for så vidt åndelig makt over alle, også konger, og kunne bannlyse og for så vidt utestenge andre fra kirken. Etter hvert og inn i borgerkrigen så blir dette her, kan si, synlig gjennom da vi kaller sverreetten mot erkebiskopen, eller birkebeinerne mot banglerne. Det er begreper som vi bruker senere.
Her ser dere et bilde, et sånn veldig kjent bilde av Knut Bergslien, som da er, det er Håkon Håkonsen, han er da sverjetten. Og disse her to aktørene her er da birkebeinere som frakter et kongsemne i skjul for baglerne som er og er etter de og ønsker å ta liv av denne lille guttungen. Dette her er jo utgangspunktet for birkebeinerrittet og rennet og løpet for så vidt også. Og nå skal vi se på hvorfor blir det borgerkrig i Norge, eller borgerkriger. Dette her starter med at Sigurd Jorsalfare dør i 1130. Før det så var det på sett og vis en del samkongedømme, men det fungerte. Men tiden er nå moden for, kan si, endringer. Og det er jo denne befolkningsveksten som vi ser, som gir knapphet på ressurser. Så folk er kanskje mer villige til å endre. Og det som tidligere var inntekter fra vikingferdene, det svekker jo da disse stormenes økonomiske grunnlag. Og den gamle tronfølgeloven, den sa noe sånn som at den som på en måte vant frem og fikk støtte, den og ble valgt da på tingene, det var da den ble konge. Den som var best skikket. Så det var mange som på en måte kunne gjøre krav på denne tronen. Og i det så ligger det også at ulike landsdeler og ulike stormenn, de støtter da hver sin kandidat i håp om å få fordeler. Og til slutt så er det da en stormann, altså Erling Skakke, som er gift med en prinsesse, og som da fronter sin sønn Magnus Erlingsson, som var bare et barn. Men han får på en måte alliert størsteparten av stormennene, eller aristokratiet, og de allierer seg med erkebiskopen. Og denne gruppa her da, den utgjør da det som senere blir baglerne. Skal vi se. Konkret. Altså baglerne, kirken tronet Magnus Erlingsson i 1163. Her ser dere da et bilde av barnekongen som blir krona av erkebiskopen. Og så er Erling Skakke, altså hans far, i nærheten er jo i realiteten han som styrer. Her har dere et mer moderne bilde av Sverre. Han blir da leder for birkebeinerne, som er en sånn opprørsbevegelse som er imot kirken og baglerne. Og det er med utgangspunkt da i en som heter Sverre Sigurdsson, som leder da fra 1176 birkebeinerne, og de utgjør på en måte en sånn opprørsgruppe, men også en sånn slagkraftig gerilje her. Med kirkens velsignelse så får på en måte Magnus Erlingsson, han blir da konge av Guds nåde og på en måte kirkens kandidat. Og samtidig så innfører de også en ny tronfølgelov, hvor kun ektefødte arvinger, altså mannlige arvinger, kan arve tronen. Og det er for å jobbe imot da andre kandidater. Og denne nye tronfølgeloven, den setter litt sånn premisser for kirken også. De vil jo da være den som bestemmer om kongsemnet er skikket. Og på sett og vis så utfordrer for så vidt det som er. Altså kirken skal da vurdere kongemakta og fjerne kongemakta slik de ønsker da, når det er nødvendig. Men birkebeinerne tar opp kampen, og de slår først Erling Skakke, og senere også Magnus Erlingsson når han blir litt større. Så i realiteten så er det da birkebeinerne som kontrollerer store deler av Norge. Dette her er noe da baglerne og erkebiskopen ikke for så vidt finner seg i, og de bruker de virkemidlene som er mulig da. Så kong Sverre, han ble da lyst i bann av paven i Roma, fordi de mente at ikke han var gyldig og ikke ektefødt, men heller ikke var skikket til å være konge i Norge. Men Sverre talte da Roma midt imot og brød seg for så vidt ikke om det. Men det var på en måte en konflikt som varte i hans tid, og for så vidt også etter
etter hans regjering, eller kongetid, da. Fordi der det handlet om hvem har den øverste makten i samfunnet, det er her si, kirken og kongemakten står imot hverandre. Og når det gjelder mer økonomi, altså hvem skulle forvalte kirken og kirkens eiendommer? Så disse stridighetene og borgerkrigene, de var jo i lang tid og ender for så vidt med denne guttungen, så Håkon Håkonsen, og han da blir konge, hvor det kommer i gang en eller annen minnelig forlik, hvor kirkens altså mange av kirkens krav blir på en måte imøtekommet, men ikke alle, mot at sverretten blir anerkjent som lovlig konge i Norge. Nå etableres den norske stat, altså etter at borgerkrigstiden for så vidt er over. Det er et lite etterspill, og det er jo da denne riksstyreren Skule Bårdsson, som var Håkon Håkonsens formidler, men som ønsker for så vidt å fortsette som konge. Men han blir da drept i 1240. Og nå slutter jo for så vidt alle disse stormennene som på en måte var delaktige i borgerkrigene tidligere. De slutter da kan si, fred og samler seg om sverretten. Og på sett og vis blir da kongemakta styrka, og for så vidt også nå velsignet og støtta kirken. Så nå går man tilbake til kan si, alliansen med kirken. Og i den etableringen av den norske staten så ser vi større grad av skriftspråk til administrasjon, litteratur, håndhevelse og etter hvert også lover, altså landslover. Det blir organisert som en kan si, type institusjon. Vi får kongsrådene som er da stormenn som på en måte sitter rundt kongen og på en måte er hans veileder, men også en administrasjon. Og så nå får vi da 10 lagting, som er da på en måte rettssystemer rundt omkring i Norge, med organiserte, altså organisert struktur, 50 sysselmenn, og det er liksom da kongens hird som på en måte forvalter da kontakten med disse lokale styringsorganene. Og spesielt er jo denne landsloven i, altså fra 1270-årene, og det er da fått et navn, altså Lagabøter, Magnus Lagabøter. Og nå blir kan si, Norge en politisk enhet som sikrer på sett og vis et felles rettssystem, og kanskje vel så viktig skattesystem, sånn at det tilfaller kongemakta. Og for så vidt også et militært forsvar som på en måte i loven forteller når bøndene for så vidt da skal stille rustningen da, til, altså til disposisjon for kongemakta. Hvis vi ser på det økonomiske, så ser vi da at høymiddelalderen er en, altså en fremgangsrik tid med befolkningsøkninger, og det gjør da at skatteinngangen øker. Og når det er flere folk, så er det da bøteinntekter, altså si at forbrytelser skal da på en måte bøte til staten eller til kongen. Og så kan vi si at den norske bonden, sammenlignet med den europeiske bonden, da, hadde mye, mye større frihet. Men man kan gjerne si at vi går liksom inn i det som kalles storhetstiden. Men likevel så er det kanskje en storhetstid for kongemakta og kirkemakta og adel og stormenn. For det var i realiteten bøndene som utgjorde det økonomiske grunnlaget for den norske staten. For det er de som måtte stille, det er de som måtte betale skatt, og gjerne øke skatt når kongen trengte det. Så det er på en måte fundamentet for storhetstiden er jo blant bøndene. Sånn at de kunne da vise til den norske storhetstiden sånn den ble skildret i sagaene. Men vi går mot den på en måte sånn der hvor lokale ting og styringsorganer styrte seg selv, så går man mer over i
på en sånn type statsmakt, da, hvor staten har kontroll over innbyggerne. Skal se litt spesielt på da byutviklingen. Da skal vi bruke det bildet du ser i bakgrunnen her. Altså et maleri, tegning av Bergen. Og eksempelet her er jo at det kommer byer som Oslo, Bergen, Hamar, Trondheim, Tønsberg. Og der får man en administrasjon. Sånn at byene har det som utgangspunkt. Det kan også være kirken som, på en måte, som organisasjon som danner grunnlaget for bydannelser, da. Men i Bergen så handler det mye om eksport av fisk og Bergen som knutepunkt mot disse nordtyske hansaetatene. Og i Bergen så ser man et eksempel. For det første er Bergen Norges største by, og den har på en måte en sånn en ny struktur, da, som vi ikke kjenner så godt i Norge, med et sånt sjikt øverst av de som eier bygårdene og ulike eiendommer sentralt, altså kjøpmenn, geistlige, rike håndverkere som på en måte sitter øverst i samfunnet og har, skal si, gode betingelser. Et mellomsjikt av håndverkere og småhandlere. Et undersjikt av tjenere og sånn type løsarbeidere, folk som jobber kanskje sesongbetont. Mens de som er syke, fattige og for så vidt motivert til prostitusjon, er nederst i dette hierarkiet. Og over her så er det sånn at prestene skal jo være de som får befolkningen, da, til å få opplæring i kristendommen og ha kunnskap nok til å overholde de 10 bud og for så vidt andre kirkelige verdier. Nå skal vi se en liten filmsnutt av NDLA og Archicon, som viser høymiddelalderen i praksis. Barna døde i løpet av første leveår. I Europa kalles tusenåret mellom ca. 500 etter Kristus til ca. år 1500 for middelalderen. Den deles inn i tidlig middelalder, høymiddelalder og senmiddelalder. Her i landet regnes middelalderen fra vikingtidens slutt, ca. 1100, til reformasjonen i 1537. Middelalderen sammenfaller med kirkemaktens fremvekst i Europa. Klostre og kirker ble etablert, og Norge fikk en samlende sentralmakt, et kongevelde etter europeisk tradisjon. De første byene ble etablert, og middelalderen var en blomstringsperiode økonomisk, politisk og kulturelt. Med kirken og kongemakten ble europeisk steinbyggeskikk innført, og handelen blomstret. Folketallet økte, og omkring år 1300 var det ca. 450 000 innbyggere i Norge. Oppgangstidene fikk imidlertid en brå slutt med svartedauden på midten av 1300-tallet, som mer enn halverte folketallet. Kongelige som dronning Margrethe var trolig både lese- og skrivekyndige. Dette var ellers noe som først og fremst bare de geistlige behersket. Klosterskoler drev primært med presteutdanning, og bare for gutter. Kunnskapsnivået i samfunnet var lavt, og overtroen florerte. Det var intet helsevesen, og kalde og trekkfulle hus førte til at gikt ble en folkesykdom, og dårlig hygiene gjorde at skabb, lus, lopper og smittsomme sykdommer florerte. Utenfor byene var de fleste fiskerbønder langs kysten, og bønder i innlandet. Ved reformasjonen i 1537 mistet kirken mye av sin politiske makt. Kongemakten ble styrket, og man fikk fremvekst av en ny klasse i byene, borgerskapet. Med den katolske kirkens svekkede makt nådde endelig renessansens ideer Norden, og middelalderen som epoke var over. Her ser du en tidslinje over høymiddelalderen, som vi på en måte definerer som 1200-1300-tallet, altså mellom 1200- og 1300-tallet. Men det er viktig å få med seg på en måte de tingene som har skjedd tidligere også. Altså,
det vi kaller fredsårhundre. Her ser dere på en måte årsaken til borgerkrigstiden og konflikten med erkebiskopen i Nidaros og baglerne. Og at det er birkebeinerne som på en måte fortsetter kampen og til slutt vinner kongemakta i Norge. Gjennom dette forliket da, som på en måte skaper en ny allianse mellom kirken og kongemakta. Og så peker det også litt videre mot da statsdannelsen, byutviklinga og til slutt også Norgesvelde. Altså det vil si hvor langt kongeriket Norge da strekker seg på et gitt tidspunkt. Nå kan det være interessant å jobbe litt med denne problemstillingen, altså forholdet mellom konge og kirkemakten i middelalderen, og spesielt av høymiddelalderen. Jeg vil at dere skal finne tre eksempler på at kongemakten og kirkemakten hadde gjensidig nytte av hverandre, og tre eksempler på konflikt.